Dette her er Siri. Og dette er bilder fra NRKs nye julekalender, Snøfall. Men før vi snakker mer om det, så må vi ut og rulle i snøen. For det er noe av det beste Siri vet. I alle fall sammen med bestevenninna si. Du vet, sånne bestevenninner som ikke snakker sammen, men snakker sammen. Det er sånn bestevenner gjør. Ja, det er det. Tror jeg. Sånn annenhver setning og annenhvert ord og sånn. Ja, jeg tror det. Det er sånn vi, det er sånn, noen ganger så fullfører. Det er sånn at vi liksom fullfører setningen. Det var det jeg skulle si da. Jeg forstår det sånn at du allerede har helst på Selma. I Snøfall spiller Siri Selma. Selma har det ikke så fint hjemme, men en dag finner hun en portal til julenissenes by. Opptakene til serien tok flere måneder, og da ble det ikke så mye tid til andre ting for Siri. Som for eksempel å være sammen med venner. Hun var borte i nesten et år, tror jeg. Og da begynte jeg å leke med andre. Men da hun kom tilbake igjen, så hadde jeg jo savnet henne. Og jeg hadde vært på besøk på NRK en gang før med skolen. Ja, så de så hvordan det liksom var å spille inn og sånn. Så det var veldig kult å se henne da. Men da hun kom tilbake, så ville jeg på en måte ta henne litt godt imot, siden hun ikke hadde sett vennene sine på sånn veldig lenge i hvert fall. En, to, tre. Men heldigvis så gikk det bra. Og nå er serien klar til å vises. Og hvordan det blir, det er de to venninnene spent på. På sommeravslutningen så viste jo Siri traileren. Jeg gleder meg i hvert fall veldig til den julekalenderen kommer ut. Fordi den traileren så veldig spennende ut, og jeg har hørt masse om hvordan det var på NRK og sånn. For ja, Siri liker å være skuespiller. Ja, du syns dette er morsomt, du. Ikke bare på TV. Jeg liker å spille skuespill i hvert fall. Hun blir ofte veldig flau av meg, fordi at jeg går rundt og synger overalt, og hun bare, Siri, du må være stille! Da ble hun flau igjen.